Der bodde en underlig, gråsprengt en på den ytterste, nakne ø. Han gjorde visst intet menneske men, hverken på land eller sjø. Dog stundom gnistret hans øyne stygt, helst mot urolig vær. Og da mente folk han var forrykt, og da var det få som uten frykt kom Terje Vigen ned. Siden jeg så ham en enkelt gang. Han lå på bryggen med fisk. Hans hår var hvitt, men han lo og sang, og var som en ungdom frisk. Til pikene hadde han skjemtsomme ord. Han spøkte med byens børn. Han svingte sydvesten og sprang ombord. Så heiste han fokken, og hjem han for i solskinn, den gamle ørn. Nå skal jeg fortelle det jeg har hørt om Terje, fra først til sist. Og skulle det stundom falle litt tørt, så er det dog sant og visst. Jeg har det just deg fra hans egen munn, men vel fra hans nærmeste krets, fra dem som sto hos i hans siste stund, og lukket hans øyne til fredens blund, da han døde høyt oppi de tress. Som ungdom var han en vill krabat, kom tidlig fra far og mor. Hadde alt døyet mang en dravat som yngste jungmann ombord. Siden rømte han til Amsterdam, men lengtet nok hjem til slutt. Og kom med foreningen, kaptein Pram. Men hjemme var det ingen som kjente ham, som reiste som liten gutt. Nå var han vokset seg staut og stor, og var dertil en velkledd knekt. Men døde var både far og mor, og saktens hele hans slekt. Han sørget en dag, eller kan hende to, så ristet han sorgen av. Men fant ei med landjorden under seg ro. Nei, da var det bedre å bygge og bo på det store, bølgende hav. Et år deretter var Terje gift. Det kom nok på i en hast. Folk mente han angret på den bedrift som bandt ham på en måte fast. Så levde han under sitt eget tak en vinter i sus og dus, skjønt rutene skinte som klareste dag, med små gardiner og blomster bak i det lille rødmalte hus. Da isen løsnet på Lindværs bør, gikk Terje med bryggen på reis. Om høsten, da grågåsen fløy mot sør, han møtte den underveis. Da falt som en vekt på matrosens bryst. Han kjente seg sterk og ung. Han kom fra solskinnets lysende kyst. Aktiv lå verden med liv og lyst. Og for bæren en vinter tung. Det mankere. Og kamerata gikk med landlov til sus og dus. Han sendte dem fortsatt et lengselsblikk da han sto ved sitt stille hus. Han tittet inn bak det hvite gardin, og da så han i stuen to. Hans kone satt stille og hesplet lin, men i vuggen der lå frisk og rød og fin en liten pike og lo. Det sies at Terjes sinn med ett fikk alvor fra denne stund. Han trellet og slet og ble aldri trett av å vugge sitt barn i blund. Om søndagskvelden, når dansen klang vilt fra den nærmeste gård, sine gladeste viser han hjemmesang, mens lille Anna lå på hans fang og dro i hans brune hår. Så lakka og leide mot krigens år i 1809. Fortsatt går sagn om de trengselskår som folket da havna i. Engelske krysser har stengt hver havn. I landet var misvekst og nød. Den fattige sulta, den rike led savn. To kraftige armer var ingen til gavn. For døra sto sått, død.
Terje, han sørget. En dag eller to, så ristet han sørgen av. Han minnes en kjenning. Gammel og tro. Det store bølgende hav. Der vestpå har fortsatt hans gjerningliv. I sagnet som djerveste dåd. Da vinden blåste litt mindre stiv. Terje Vigen rodde for barn og viv. Over havet i åpen båd. Den minste sjekte som var å få, ble valgt til hans skagensfart. Seil og mast lot han hjemme stå, slik tyktes han best bevart. Han mente nok, Terje, at båten bar, om sjøen kom litt på tvers. Det jyske rev var vel svært at gå klar, men verre, den engelske manovar, med ørneøyne fra mars. Så ga han seg trøstig lykken i vold, og tok til årene vast. Til Fladstrand kom han, i god behold, og hentet sin dyre last. Gud ved hans føring var ikke stor. 3 tønner bygg, det var alt. Men Terje kom fra en fattig jord. Nu hadde han livsens frelse ombord. Det var hustru og barn det gjaldt. 3 netter og dager til toften bandt den sterke, modige mann. Den 4. morgen, da solen rant, han skimtet en tåket rand. Det var ikke flyktende skyer han så, det var fjell der med tinda og skar. Men høyt over alle åsene lå, Imene sadelen brei og blå, da visste han hvor han var. Nær hjemme var han, en stakketid. Han holder ennå vel ut. Hans hjerte løftet seg i tro og lid. Han var nær ved en bønn til Gud. Da var det som ordet frøs på hans munn. Han stirret. Han tok ikke feil. Gjennom skodda som lettet i samme sekund. Han så en korvett ut i Hesnessund som duvet for bakkede seil. Båten var røpet. Der lød et signal, og det nærmeste løp var lukt. Men solgangsvinden blafrede skral. Mot vester gikk Terjes flukt. Da firte de jollen fra rellingens kant. Han hørte matrosene sang. Med føttene stemte mot sjektens spant. Han rodde så sjøen fosset og brant. Og blodet fra neglene sprang. Gjesslingen kalles de blinde skjær, litt østen for Homborgsund. Der bryter det stygt i pålandsvær, under 2 fot vann er det bunn. Der sprøyter det hvitt, der glittrer det gult, selv stilleste havbliksdag. Men går en dønningen aldri så hult, innenfor er det som alltid smult med brekkede bølgedrag. Dit inn. Terje Vigens sjekte for, lik en pil gjennom brått og brann. Men bak etter han, i kjølvannets spor, jog jollen med 15 mann. Da var det han skrek gjennom brenningens sus til Gud i sin høyeste nød. Innerst der inne, ved strandens grus, sitter min viv ved det fattige hus og venter med barnet på brød. Dog høyere skrek nok de 15 enn han. Som ved Lyngør, så gikk det her. Lykken er med den engelske mann på rov mellom Norges skjær. Da Terje tørnet mot båens topp, da skuret og jollen på grunn. Fra stavnen bød offiseren stopp! Han hevet en åre med bladet opp og hugg den i sektens bunn. Spant og planker for huggebrast. Sjøen sto inn som en foss. På 2 fot vann sank den dyre last. Dog sank ikke Terjes tross. Han slo seg gjennom væpnede menn og sprang over esingen ut.
Han dukket og svømte og dukket igjen. Men jollen kom løs hvor han ventet seg en. Klang sabler og rifleskudd. De fisket ham opp. Han førte som bord. Korvetten skjøt seiersalutt. Akter på hytte, stolt og stor, sto sjefen, en 18-årsk gutt. Hans første batalje gjaldt Terjes båt, derfor kneiste han nå så kjekk. Men Terje visste ei lengre råd. Den sterke mannen lå med bønn og gråt i kne på korvettens dekk. Han kjøpte med tårer. De solgte ham smil. De betalte med spott for bønn. Det kulte fra øster til havs med il, sto Englands seirende sønn. Da tøv Terje Vigen. Nå var det gjort. Nå tok han sin sorg for seg selv. Men de som fanget han fant sært hvor fort at noe var liksom vært bort fra hans pannes skyende velv. Han satt i prisonen i lange år. Det sies i fulle fem. Hans nakke bøyde seg. Grått ble hans hår av drømmene om hans hjem. Noe han bar på, men ga ei beskjed. Det var som hans eneste skatt. Så kom 1814 med fred. De norske fanger og Terje med førtes hjem på en svensk fregatt. Hjemme ved bryggen, han steg i land med kongens patent som los. Men få kun kjente den gråsprengte mann der reiste som ung matros. Hans hus var en fremmeds. Ja, hva der ble av de to han der inne erfor. Da mannen forlot dem og ingen dem gav, så fikk de til slutningen en felles grav av kommunen i fattigfolks jord. Åra gikk, og han røkta sin dont som los på den ytste ø. Han gjorde nok ikke et menneske vondt, hverken på land eller sjø. Men stundom gnistret hans øyne stygt, når det brøt over båer og skjær. Og da tenkte folk at han var forrykt, og da var det få som uten frykt kom Terje Vigen nær. En måneskins kveld med pålandsvind blei det liv i losenes flokk. En engelsk jakt drev mot kysten inn med revnet stor seil og fokk. Fra fortoppen sendte det røde flagg et nødskrik foruten ord. Litt innanfor gikk det en båt over stag. Den vant seg mot uværet slag for slag, og losen sto støt ombord. Han tyktes så trygg, den gråsprengte mann. Lik en kjempe om bratta han grep. Jakten lystret, sto atter fra land, og båten svam etter på slepp. Lorden, med leidin og barn i arm, kom akter. Han tok til sin hatt. Jeg gjør deg så rik som du er arm. Hvis frelste du bærer oss fra brenningens larm. Men losen slapp ror og ratt. Han vitnet om kinnet, det lo om hans munn lik et smil der omsider får makt. Innover bar det og høyt på grunn sto lordens prektige jakt. Den sviktet kommando i båtene ned, mi lord og mi lady med meg. Den slår seg i splinter, jeg vet beskjed, men innenfor ligger den trygge le. Mitt kjølspor vil vise gir vei. Morilden brente der sjekten fløy mot land med sin dyre last. Akter står losen, sterk og høy. Hans øye var vilt og vast. Han skottet i le mot gjesslingens topp og til lovart mot Hesnesund. Så slapp han ror og stagseilstropp. Han svingte en åre med bladet opp og hugg den i båtens bunn. Inn sto sjøen med skumhvit sprøyt. Det raste på vraken strid. Men moderen løftet sin datter høyt på armen.
av redsel. Anna, mitt barn, hun skrek i sin ve, da bevret en gråsprengte mann. Han fattet om skjøtet, drev roret i le, og båten var nesten som en fugl å se. Slik for den i brått og brann. Den kantret, de sank, men havet var smult der innenfor brenningens krets. Oppover rakk seg en langgrunn, skjult, der sto det i vann til knes. Der ropte lorden, kjenn, båens rygg, den svikter, det er ingen flu. Men losen smilte, nei, vær de trygg. En sunken sjekte med 3 tønne bygg, er båen som bærer oss nu. Det jog et minne om halvglemt dåd, lik et lyn over lordens trekk. Han kjente matrosen som lå med gråt i kne på korvettens dekk. Da skrek Terjeviken, alt mitt du holdt i din hånd og du slapp det for ros. Et øyeblikk ennå, og gjengjeld er voldt. Da var det den engelske stormann stolt bøyde kne for den norske los. Men Terje sto støtte til årens skaft, så rank som i ungdommens år. Hans øver brant med ubendig kraft, for vind flomme hans hår. Du seilte i mak på din store korvett, og jeg rodde min ringebåt. Jeg trelte for mine, til døden trett. Du tok deres brød, og det falt deg så lett å håne min bittre gråt. Din rike lady er lys som en vår, hennes hånd er som silke fin. Min hustrus hånd var grov og hår, men hun var nå likevel min. Ditt barn har gullhår, øyne blå som en liten vår herres gjest. Min datter var intet å akte på, hun var, Gud bedre det, mager og grå. Slik fattigfolks barn er flest. Se, det var min rikdom på denne jord. Det var alt hva jeg kalte for mitt. Det tyktes for meg en skatt så stor, men veide for deg så litt. Nå er det gjengjeldelsens time slår. Ja, nå skal du friste en stund. Som vel kommer opp mot de lange år der bøyde min nakke og blekte mitt hår og senket min lykke på grunn. Barna grep og syngte det fritt, med den venstre om ladyens liv. Tilbake, my lord. Et eneste skritt, og det koster ditt barn og din viv. På sprang sto britten til kamp på ny, men armen var veik og matt. Hans ånde brente, hans øyne var sky, og hans hår. Så kjentes ved første gry, ble grått i den eneste natt. Men Terjes panne bar klarhet og fred. Hans bringe gikk fritt og stilt. Ærbødig løftet han barnet ned og kysset dets hender mildt. Han åndet som løst fra et fengselsvelv. Hans stemme lød rolig og jevn. Nå er Terje Vigen igjen seg selv. Inntil nå var mitt blod som en stenet elv. For jeg måtte ha hevn. De lange år i prisonens kvalm, de gjorde mitt hjerte sykt. Bakefter lå jeg som heiens halm, og så i et brådyp stygt. Men nu er det over. Vi to er kvitt. Din skyldner for ei med svik. Jeg ga det jeg hadde. Du tok alt mitt. Og krev, om du tror du har urett litt, vår Herre, som skapte meg slik. Da dagningen lyste, var hver mann frelst. Jakten lå lengst i havn.
Men nattens saga taug de nok helst, men vitt for dok Terjes navn. Drømmenes uværskyer grå feide en stormnatt vekk, og Terje bar atter så rank som få den nakke der krøkte sin dag han lå i kne på korvettens dekk. Lorden kom, og mi lady med, og mange, mange med dem. De ristet hans hånd til farvel og Guds fred, der de sto i hans ringe hjem. De takket for frelsen da stormen pep, for frelsen fra sjøgang og skjær. Men Terje strøk over barnets slep. Nei, den som frelste da verst det knep, det var nok den lille der. Da jakten dreide for Hestnesund, den heiste den norske flagg. Litt lenger vest er en skumklett grunn. Der gav den glatte lag, og da tindret en tåre i Terjes blikk. Han stirret fra heien ut. Stort har jeg mistet, men stort jeg fikk. Best var det, kan hende det gikk, som det gikk. Og så får du ha takk til Gud. Slik var det jeg så ham en enkelt gang. Han lå ved bryggen med fisk. Hans hår var hvitt, men han lo og sang. Og var som en ungdom frisk. Til pikene hadde han skjemtsomme ord, han spøkte med byens børn, han svingte sydvesten og sprang ombord. Så heiste han fokken, og hjem han for, i solskinn, den gamle ørn. Ved fjerde kirke, jeg så en grav. Den lå på en værhår plett. Den var ikke skjøttet, var sunken og lav. Men bar dog sitt sorte brett. Der stod Terje Vigen med hvitmalt skrift, samt året han hvile fant. Han lagdes for solbrann og vindes vift, og derfor ble gresset så stritt og stivt, men med ville blomster iblant.